Hvis man våger å lytte, da våger man å høre en skrøne som har med frykt å gjøre. Dvel ei, for enden er nær for doktor Dingle og herr Slurv. Den merkelige saken med doktor Dingle og herr Slurv. Her er teen, herr Smørbolle. Det blir ingen te i dag, Paul. Det er trøbbel i sikte. Det er det vesenet i bakgaten. Det er noe galt med utseende hans. Noe ubehagelig. Ja, rett og slett motbydelig. Og hva er dette? Monstret er på vei inn til doktor Dingle. Fort, Paul. Vi må advare doktoren. Ja vel. Hva? Den hånden! Hæ? Å, herr Smørballe! Doktor Dingle, takk og pris, alt er bra. Vi kommer for å advare deg. Du har en inntrenger. En motbydelig diskodansende skurk gikk inn bak døren din. Du mener sikkert herr Slurv. Herr Slurv? Ja da, ja. Kan den karen danse, eller? Ja, sa jeg ikke det? Det der han gjør med hoftene sine. Han må være den beste danser i hele verden. Hva? Er du på lag med det vesenet? Nei vel, ja. Jeg mener, man må jo bare like en som kan danse så bra, ikke sant? Vel, jeg antar det. Jeg kommer aldri til å danse like bra. Bare se på meg. Jeg er for dingel dette. Helt siden jeg var liten gutt med vide bukser på, så har jeg ønsket at jeg dansens evne skulle få. Men min tunge buk får bare alle sammen til å knise, for min mage disser, og jeg får så lyst på mer å spise. Gi meg en dans på lette sko. Jeg vil ha det som han gjør så lett på sine tå. Hva var det jeg skulle si igjen? Barometret må ha steget. Leddene mine løsner. Jepp. Jeg synes herr Slurv er bra. Siden han klarer å danse så flott uten at det dingler og sånn. Dere kommer nok til å like ham. Det vet jeg, altså. Du, doktor Dingle. Kanskje jeg har vært litt hard mot denne vennen din, herr Slurv. Jeg skylder han nok en unnskyldning. Kan du kanskje introdusere oss? Nei, det er dessverre helt umulig. Du skjønner, han er veldig opptatt. Men, håper dere unnskylder meg, mine herrer. Jeg har så mye å gjøre. Ja, masse sånne doktorgreier. Ha det! Ha det! Stakkars doktor Dingle. Noe sier meg at han er i fare, Paul. Og jeg mistenker at det kan ha noe å gjøre med den nye vennen hans. Jeg skal komme til bunns i dette. Ja, hvis han er herr Slurv, da skal jeg være herr Snik. Hæ? Neste natt. Det er ham. Har du den? Ja, jeg har den. Bra. Nå må du huske.
Du må gi herr Slu imitasjonen før han begynner å danse. Så snart han er ferdig, drar vi tilbake til meg og snakker litt over en kopp te. Da får vi se hva han pønsker på. Skjønner. Ok, nå! Samme det. Du, Paul, dette kan bli siste sjanse vi får. Ingen har sett eller hørt noe til doktor Dingle på 2 dager. Nå er det slutt på høflighetsfrasen. Når Slu kommer ut, så tar vi han bare. Rett og slett, skjønner? Doktor Dingle? God aften, mine herrer. Jeg håper alt er bra, doktor. Jo, Doktor Dingle! Ok, din frekke fantast. Hva har du gjort med doktoren? Jeg sa, hva har du gjort med doktor Dingle? Hva? De øynene. Jeg kjenner de øynene. Det er noe veldig kjent med dem. Kan det være... Doktor Dingle? Men, hva... Hvorfor? Jeg har tatt noen dansetimer. Jeg har alltid bare hatt lyst til å danse, men jeg var redd for at folk skulle le av meg, siden jeg er så dinglete. Så du kledde deg ut som det sprø vesenet, så folk ikke skulle le av deg? Og så folk skulle like meg. Du må bare like en som kan danse uten å dingle, hæ? Men du, som det kostyme gjorde vondt, har fått blåmerke på milten. Doktor Dingle, vi har alltid likt deg. Dingling og alt. Ja, så? Ja, det kan du vente på. Og det er da flott at du har tatt dansetimer. Men du må ikke bruke en drakt som du får blåmerke på milten av. Du er helt spesiell, sånn som Gud skapte deg. Er jeg? Du, den bevegelsen du gjør med hoftene, kan du vise en gammel gulrot hvordan man gjør det? Jeg digger den. Jeg har alltid digget den. Men jeg kan ikke gjøre den. Doktor Dingle! Hvorfor ikke? Ja, jeg klarer det! Du snorer min! Så bra, kom igjen! Jeg klarer det! Du skjønner, doktor Dingle, når du vet at Gud har skapt deg slik, så betyr det ikke noe hva andre syns. Du kan bare være deg selv. Ja, du ville bare danse som det gresskarre du er. Trodde aldri at jeg kunne danse med de klærne her. Men jeg sier deg, jeg ler av ei av bredden på din midje. Ja, dog litt stor mer enn din bror. Vi elsker doktor Dingle. Gi meg en dans. Har dette skått. Jeg vil sine tå. I hanne dans. Ja, jeg kan danse. På lette sko. Du kan danse hvis du vil det. Han vil ha det. Som til gjør seg lett.
Prinsnudels historie. Langt, langt borte i knølenes land, der biggelbag trær med sin frukt gror i sand, der de gule liljene blomstrer i all slags vær, og timbøttelplanter spruter gelé av snøbær. Her som fjellene heter Rockifago, og stiger høyt over engen ved Gildemagå, der solnedgangen farges i lilla og blå, finner du en liten by, ikke større enn så. Velkommen til Snudelberg, her bor snudlene, et rart folk som spiser poteter til nudlene. De bruker dagen på tegning, de snudlene, og klipper sitt hår akkurat som pudlene. I midten av denne byen så er en merkelig bygning den høyeste her. Med klokke på toppen, den fineste her er den. Den er rosa om våren og blir rød etter sommeren. Hver fjerde tirsdag, sånn kvart over ni, så rister det tårnet, ja det må jeg si. Og mens det så gomler på sin biggelbagfrukt, kommer det plutselig en snuddel fra trakten ut. Det er der de kommer fra, men grunnen vet ingen. Og ei heller hvem som har bygget den tingen. Over disse gåter i livet undres disse snudler, men vil heller gjerne ha pannekaker og nudler, og klippe sitt hår akkurat som små pudler. Ja, folk synes tårnet var bråkete gitt. Helt til en liten snuddel forandret alt litt. Denne lille snuddel var lik som de andre. Han kom uten søsken og måtte alene vandre. Han kom uten penger, uten mor eller far. Sekken på ryggen er alt hva han har. Dette var merkelig, sa den lille pode. Jeg kom fra en sko og falt på mitt hode. Hva ser jeg ut som? Hva er jeg til? Han undret over dette, og om han kanskje het Bill. For å skjønne litt mer kan jeg se opp i sekken. Han tok ut litt maling. Jeg maler på flekken. Det neste han fant var en snuddelkazoo. Nei, har du sett? Jeg spiller musikk, du. Så trakk han i tråden som hang ut fra kroppen, to vinger spratt ut, og det var jo toppen. Fantastisk, sa han, og var ganske kry. Jeg kan male og spille, og nå kan jeg fly. Vent til de andre får se hva jeg kan, du, med min maling og vinger og med min kazoo. Nå ville han vise de andre sin sekk, og pakket ned tingene, vips var han vekk. Og der fra toppen av en liten mur, hørte snuddelene rop fra den lille så lur. Hei, se på meg nå, jeg skal oppover fly. Han rettet ut vingene ganske så kry, og han hoppet og flakset som nyklekte spetter som flyr fra enger til høytliggende sletter. Men han kom nok til kort. Jamførte rødspetten Petter. Kaller du det å fly? Er det fugl eller fe? Vi har aldri sett noe verre enn det. Den gamle snuddel humret, han harket og lo. Jeg maler et bilde, så skal du få se nå. Hans evner var gode med maling og pensel, og småen ville nå helst leke gjemsel. Hør nå på meg, sa snuddelen lu. Å fly, det skal du ikke gjøre, så snu. Den unge snudel furtet. Han ble ganske så lei. Maleriet fikk han så ta med seg på sin vei. Ta med deg dette, sa den gamle kontant. Så du ikke tror flyving for deg er konstant. Vekten av sekken var tung som glasspant. Han vandret av sted, og sekken var tung. Han trasket av gårde helt alene og ung. Til han plutselig borte på benken fikk sett en nydelig vakker liljebukett. Hjertet hans løftet seg. Så vakre blomster. Og så husket han. Jeg har mer enn vinger. Og fort tok han malingen opp av sekken, og håpet at han med kunst kanskje hadde teken. Jeg klarte det! Roper han så høyt som han kan, og holdt opp sitt bilde. De samlet seg rundt ham. Du klarte det, ja! Sa de alle i kor. Du viser at du ikke kan male det spor. En begynte å le, og etter å ha spist malte han et bilde som gjorde småen trist. Det bildet også ble lagt opp i sekken. Han kjente en brist, og hjertet var sprekken. Jeg er så stygg og tåpelig, og liten jeg er. Jeg bør ikke være blant snudlene her.
og deretter ville han dra ut av byen. Vingene hans var ei lenger noe syn. Han gikk forbi tårnet og krysset en åker. Han syntes det var fint og sa: Pent, selv uten måker! De gule liljene blomstrer i all slags vær, og timbuktelplanter spruter gelé av snøbær. Jeg kan like meg her, sa den lille snuddelfyren der. Han kjente en varme som bygget seg opp. Han tenkte at en hvil, det ville vært topp. Men da han skulle sette seg ned på bakken, dro vektene av sekken ham ned, og det var takken. For et fall, sa en stemme så livlig. En bonde kom fram, men han var ikke så trivelig. Ja, du trenger et bilde av at du er skitten, så glemmer du ikke deg selv med den dritten. Og tegningen havnet med ett opp i sekken. Den veide et hånd, han kom knapt nok av flekken. Og snuddelen strevde, han vrikket og vred. Han sto der og kopte og sa som en trell: Kan jeg ingen steder være for meg selv? Da fløy det over ham to rødsnutespetter. De var på vei til høytliggende sletter. Jeg skjønner, sa snuddelen. Jeg gjør noe som dem. Dit spettene drar, det kan være mitt hjem. Han strevde med sekken så tung på ryggen, oppover det bratte fjellet, han kalte det Styggen. Til endelig han kom seg helt opp og så alle de enger ved Gilde Magå. Plutselig var han på toppen av et fjell, alene med vinden, spetter og seg selv. Han tenkte på tårnet, han tenkte på snuddler, han tenkte på snuddler med sveiser som pudler, han tenkte på sekken og alt annet sprøyt. Han tenkte så kraftig at han hørte det høyt. Hallo, sa tankene. Det var litt av en tur. Den stemmen, sa han så. Ikke min, men litt lur. Og han snudde seg om, og han var ei alene. For en mann sto der nå, ved en grotte der nede. Han så ut som en snuddel, men langt ifra så liten. Kanskje en kjempe, tenkte snuddelen sliten. Jeg stikker, sa den lille snuddelkrabat. Mal ikke et bilde, spis heller salat. Men kom inn litt først, sa mannen. Ta litt te, er du grei. Jeg er så glad for at du besøker meg. Snuddelgutten bestemte seg så for å stoppe og stirret på mannen som bodde her oppe. Han så ikke sint ut, hadde smil på sitt kinn. Den stakkars gutten var forvirret. Er du blind? Jeg er dårlig til å male, og ikke så smart. Kan ikke fly, og er ganske så sart. Den fremmede lente seg fram med tungt hjerte. Hvem har sagt alt dette? Spurte han. Det kan ikke jeg se. De bildene jeg har i sekken, sier det. Den lille fyren snufset og skulle til å dra. Men først kan ikke jeg få se på dem, da? De bildene som gjør deg så nedfor og sta. Og bilde for bilde opp av sekken ble dratt, de som gjorde ham nedfor så vingene nesten datt. Kjære gutt, sa mannen, de ser ikke ut som deg. Så kastet han alle på peisen i en fei. Han reiste seg opp og sa: Vent der, jeg skal gi deg et bilde som du trenger mer fra meg. Han satt der tålmodig og slurpet i vei. Så kom den fremmede tilbake til snuddelen og sa: Kjære lille snuddel, på tide du får se at ditt oppsyn egentlig er bra. Han trakk vekk lakene, og det gutten fikk se, var med et hjerte og føttene med. Gutten i portrettet var sterk og bestemt. Han virket litt eldre og fri fra alt slemt. Og med blikket så stolt virket han veldig grei. Du? Spurte gutten. Mener du at det er meg? Jeg vil gjerne tro det, men du er treig. Men jeg vet hvem du er, sa mannen. For jeg skapte deg. Jeg bygde tårnet og alt rundt omkring det. Jeg plantet engen, skapte fisk og fugl og fe. Og jeg mater finkene selv om snudlene tviler.
Jeg vet om dem alle, om de flyr eller hviler. Jeg har sett deg falle i gjørma og sture. Jeg kjenner din fremtid og trestammens fure. Jeg ga deg sekken med maling og vinger. Jeg valgte dem til deg som ring på en finger. Din snurlkazoo kan du spille på. Syng om høstens farger og vårens blomster også. Jeg ga deg jo en av penslene mine, så du kunne male meg bilder så fine. De fleste snudlene, sa den gamle litt sørgmodig, bruker sine pensler så alt for hovmodig. Den unge snudl grublet over det han ble fortalt, og plutselig ble han så modig og alt. Men hør, hvis du har skapt dette landet så flott, hvorfor vil ikke snudlene adlyde deg godt? Den store smilte varmt og sa til den lille, en gave som kreves er som gave ganske ille. Da tok snudl noe fra sekken frem. Han dro ut det bildet han hadde på hjem. Det er liljeblomster fra bak en bakketopp. Den gamle ble glad og sa, det skal jeg henge opp. Etter at bildet ble hengt opp så pent, så bøyde den gamle seg ned så vent. Han sa, slik ser du ut, gutt. Slik ser du ut for meg. Behold det i sekken, så skal det befri deg fra alle de bilder og løgner så brede som andre forteller for å holde deg nede. Og til sist, dine vinger, de skal nok bli svære. Ikke bare til å fly med, men stige høyt opp i været. Men du, sa snudlen, hvordan kan jeg fly høyt? Det bildet er så stort at det blir ganske drøyt. Det er noe eget med dette. Det er større og lysere. Bær det nær deg, så føler du deg lettere. Så snart han hørte det, så snudlen ned, og så at han nå var høyere enn i sted. Han lo og tok sats og fløy ut i verden. Han følte seg modig og klar til ferden. Og han fløy gjennom skyer med fuglene små, steg høyt over fjellet som sto høyt på tå. Der de gule liljene blomstrer i all slags vær, og timbøttelplanter spruter gelé av snøbær. Der biggelbagtrær med sin frukt gror i sand, fløy han der borte i knølenes land. Så fløy han rett hjem til byens midte, der vingekledde snudler så ofte pleide å sitte. Og kvart over to så begynte den lille gutten å fortelle historien som nå har kommet til slutten.